Kjære kunde, vi vil gjerne takke hver enkelt av dere som trodde på oss. Mottoet vårt har alltid vært å gjøre kjøpeprosessen av utendørsspa enklere, unngå tidkrevende og slitsomme utstillinger, i stedet for å gjøre det komfortabelt i din egen sofa og se alle de tilgjengelige modellene online. Vi er stolte over å være en ledende bedrift innen produksjon, forsyning av utendørsspa over hele Europa. Vi kunne derimot ikke ha kommet så langt uten din tilbakemelding, vår kjære kunde. Å være en leder bringer også med seg mye ansvar. Hovedprioriteringen for oss har alltid vært å gjøre kundene våre fornøyde. Vær 100% sikker på at vi ikke bare selger produktene våre, men assisterer dere i hvert eneste steg som følger. Vi ber alltid kundene våre om å gi tilbakemeldinger, og vi er utrolig glade for å høre at Timber Inn-produktene virkelig er verdt pengene. Uten videre om og men, ta deg et minutt til å se denne fantastiske videoen hvor mennesker fra rundt omkring i Europa deler deres dyrebare øyeblikk med hver og en av oss. Vær vennlig og husk at det er bare deres tilbakemeldinger som gjør at vi kan fortsette å forbedre oss. Ta riktig valg og kos dere med badingen.